spill. Hei og hjertelig velkommen til Latter-yoga-podcast. Neida! Det her er altså da Samspill! Hjertelig velkommen til Samspill level 78! Det er en fire stykk gjeng på Rassøl her som sitter i studio. Vi er fire stykk som sitter i studio i Monsterkjelleren. Yes. Og skal kose oss og snakke litt om spill. Det er jo en spillpodcast for de som ikke spiller så mye. Vi har jo laget det til en tradisjon nå, at vi tar opp tidlig på morgenen. Ja. Klokka er nå. Jeg kan si nøyaktig hva klokka er. Den er 8.18. 8.18. Yes. 08.18. Fordi folk skal på jobb, og folk skal forskjellige ting da. Vi kan si hvem vi er. Til min høyre sitter, det er da deg, kosmetikkonge Stian Gulli. Det er det, hei. Altså, du, jeg må si du er kosmetisk kledd i dag, du har kledd i svart og hvitt. Ja, det er veldig ensfarget i dag. Tosfarget? Ja, det er høsten, vet du, som har gjort sitt inntog, så jeg føler meg sort innvendig. Og spørsmål? Ja. Bestemmer du hva du skal ha på deg dagen før du legger deg? Eller tar du det på morgenen? Jeg brukte disse klærne i går også. Så sånn sett så bestemte jeg det i går. Ja. Så bare la jeg de klar på senga, gjestesenga på gjesterommet. Ja. Du sier at du føler deg svart på innsiden. Er det sånn at du har lyst på å spise kylling og vannmelon og går rundt og sier sånn Apyrjofo! Nei, ikke sånn. Det er mer høstdepresjonsmørke begynner å komme. Sånn på innsiden, ja. Jeg skjønner. Det er sånn jeg mener. Ja, den er grei. Det er bare fint å vite. Så du har lyst til å spise ingenting og går rundt og bare game. Til din høyre skrått over meg sitter Mats Eldrøn, pappa Mats. Pappa Mats. Velkommen. Takk for deg. Du har ikke briller på deg for anledningen? Nei. Nå har det gått ned til kanskje 10% brille og 90% linse. Hvordan er det med gamingen på PlayStation og linser? Er det sånn at man blir veldig tørr? For et bra spørsmål! Det kunne blitt stand-up på det, men svaret er mer faktaorientert enn som så. Det er veldig slitsomt. Hvis du gamer midt på dagen, så er det bedre, for da er linsen fremdeles litt våte. Men når klokka nærmer seg 10-11, da er det sånn at jeg sitter... Jeg sitter hele tiden og tenker, jeg burde ta på med briller, Og når går det til at du tar på deg briller? Aldri. Nei. Din venstre side, Olli, der sitter kjendis Mikkel Niva. Hei, jeg har ikke vært her på... Nei, du har ikke vært her på en stund. Nei. Jeg kjente på det når jeg, i dag tidlig når jeg våkna, for jeg skal ikke stikke under stol at vi spiller en podcast ganske tidlig i dag. Ja, nei. Det merker vi. Ja, jeg er veldig tidlig oppe, og jeg har merket at det, i går kvelden jeg skulle legge meg, det siste jeg tenkte på å legge meg, var at jeg skulle spille en podcast i dag tidlig, og jeg gleder meg skikkelig. Ja, det er koselig. Det var også dag, så var jeg sånn, what a beautiful morning! Podcast time in just an hour! Og så har du klippet det, og så har du flyttet. Ja. De to tingene har skjedd i livet ditt uten om gaming og slikt. Ja, jeg har klippet meg. Ja. For de som ser på YouTube, hallo YouTube. Hei YouTube. Bare stole på det. Stole på at de som ser på YouTube ser riktig, og at jeg sier det som er sant. Ja. Og så har jeg flyttet, det har jeg. Så det, jeg har bodd i et kollektiv. Faen altså, jeg har bodd i et kollektiv med noen av de som har eid det. Det heter Fredensborg, som er en sånn firma som eier i Oslo. Ja. Og det er et helvete. Fordi de har ikke følelser. Nei. De har ikke følelser, så de prøver å melke deg for mest mulig penger før du skal flytte. Nei, så, det er dårlig. Så for eksempel hvis vinduene ikke hadde vært rene nok når vi vasket ut, så skulle de ha 300 kroner per rute på vinduet. Det vil si at hvis du har en vindu med for eksempel 4 ruter, at det er delt opp i 4, med sånn kors liksom, så skal det altså koste deg 1200 kroner! Kødder du? Hvis du da for eksempel har 9 vinduer, og det koster 1200 kroner, da er vi oppe i en sånn 8000 kroner ish for liksom å betale for det. Men er ikke det så ut mot gata, så er det ikke dobbeltglass som du har på innsiden og utsiden? Nei, de var gavemille nok til at det kostet bare 300 kroner per rute. Fy faen. Men det ordnet seg altså, jeg fikk vaske og lære på morfin altså. Men det er liksom, det har preget meg så mye de siste dagene der jeg ligger våken og tenker sånn, faen altså, må jeg betale 8000 kroner for det drittet der. Ja. Så blir man så forbanna. Ja, det tenker jeg mye på. Men så er det litt sånn som når du blir dumpet av ekskjæresten, det er kjipt med en gang, og så har jeg kommet over det, og da er det faen meg digget av meg, ass. Ja. Åh, så hyggelig. Og det er så deilig etter man har flyttet. Ja. Når den siste kassa står der oppe, da får man så lyst til å bare spise pizza og drikke øl. Står oppe i den nye leiligheten, eller i den gamle? Med en kasse. I den nye leiligheten, ja. Du flyttet sammen med Frost Andersen din? Det har jeg. Ja. Sammen med noen veninner. Ja. Så jeg bor i et kollektiv. Men eget rom, eller samme rom? Samme rom. Stort rom? På ingen måte.
TV på rommet? Nei, nei, alt er i stua. Det er et kollektiv som er veldig, det er et veldig sånn vi bor sammen kollektiv. Altså, ja. Det, er ikke, det er ikke sånn gå inn på rommet og sitte der og naske. Men hvordan skal du game nå? Hvordan skal du klare det? Ja, nei, det er, det kan vi, Det kan vi komme tilbake til, for du har jo vært litt spilldeprimert og litt sånn forskjellig, men det kan vi også komme tilbake til. Nysgjerrig på å høre hvordan det har gått, selv om, jeg har mine mistanker, for jeg har ikke sett deg noe inn på Playstation på en god stund, online-modusen her, men, men det er jo level 78, og i level 78, som seg hør og bør, så skal vi jo da altså snakke om hva som har skjedd i spillverden vår, selvfølgelig. Jeg har laget en liten konkurrans. Jeg har en liten peach. Ja, og den peachen kommer kanskje utifra det som vi skal snakke om i dag, som i tillegg til det jeg akkurat nevnte, som er da, vi skal snakke om gameshows. Er det gaming? Er det en form for spill? Ja eller nei? Hvilke forskjellige gameshows har vi? Og hvorfor? Hvorfor har vi det ikke på norsk TV lenger nesten i det hele tatt? Ok. Vi burde komme tilbake. Det er gøy at du tar tak i det. Det blir litt sånn... For meg føles det litt som du skal jobbe for å få tilbake mot i brøstet. Ja. Tore Ryen, hvor er du? Ja, men, ikke ro på Tore Ryen, for da kommer jeg nå. Det høres som en t-skjørte. Her er bip-bip-bingo. Alright, kjør! Nei! Kjør, Jignett! Jignett over, vi er tilbake. Hva har skjedd i our gaming world the last week? Nei, altså vær så god, Mikkel. Det føltes som du ga til et åpent fora. Ja, jeg gjorde for så vidt det, men ja. Så du har vært, for de som ikke har hørt på en liten stund, så var jo du da for en 3-4 episode elever siden, så sa du at du sleit i sommer, fordi du har blitt, ikke spill for kjøla, sånn som Mats ville kalt det, men du har vel rett og slett blitt gaming-deprimert. Jeg har vært i The Dark Valley, altså. Og det har ikke vært noe lettere med den flyttingen, sånn sett. Nei. Men det har vært en bra excuse for ikke å kjenne på det. Fordi jeg har på en måte ikke hatt mulighet til å spille, fordi jeg har flyttet og pakket, og det har vært en, litt sånn, vært en sånn prosess da. Så nå er jeg jo tilbake. Nå har jeg flyttet det nye kollektivet, og, det blir, og jeg har ikke satt opp PlayStation. Jeg var litt sånn, jeg sa til liksom de jeg skal bo sammen med, og inkludert my girlfriend, min Frosta Andersen da. Din GF? Ja, GF. At, ja, så har jeg jo PlayStation da, så kan jeg jo bare sette opp den. Og da var det litt sånn, nei, skal ikke det. Og så var det sånn, eller altså, jo, du skal ha venner på besøk. Ja, jo, selvfølgelig. Så, ja, så liksom, jeg er litt sånn usikker på... Hva betyr det? At man bare får spille når man har venner på besøk? Nei, det betyr nok liksom at, ja, det betyr nok kanskje at jeg kan nok ikke oppta stua til å spille så mye. Fordi det er jo ikke bare jeg og hun som bor der, de er jo flere, og de er jo heller ikke gamere. Nei. Så det er interessant problemstilling, fordi det er jo min TV som står i stua nå og brukes da, og de rommene vi sover på er ganske små, så det er liksom den eneste muligheten. Jeg skal snakke litt om det her i mitt segment. Okay, noe som kanskje kan hjelpe deg. Men da kan jeg eventuelt ta videre hva som har skjedd i min spillverden, for jeg hadde jo ikke, for ikke så lenge siden så hadde jeg jo bursdag. To av tre i dette rommet var jo innom bursdagen min. Ja. Hvem var det? Olli og Mats. Så jeg det var en her som ikke var der. Jeg var i utenlands. Ja. Så du valgte å legge det til bursdagen min, det tenker jeg. Det tar jeg selvkritikk på. Så bare fra nå, skriv inn 1. oktober i kalenderen, det er bursdagen min. Det er bursdagen min. 21. oktober. Nei, så fikk jeg altså på døra noen av mine gode kamerater en impro-gjeng som jeg har hatt helt fra videregående, som heter Borgerting Impro. De sto utenfor døra mi, ringte på, og så åpnet jeg opp. Der sto de og sang bursdagssang mens de holdt verdens største brettspill foran meg i bursdagsgave. Og det de sa var, nå, dette er nok det dyreste brettspillet vi har kjøpt til noen i gjengen før. Oi. Og det jeg fikk er et brettspill som heter Mansion of Madness. Oi, det hørtes som er på en måte, hvis dere husker Betrayal at House of National, det er det bare kulere, tror jeg, og større. Og kanskje litt mindre innviklet, eller? Jeg tror, det er jeg usikker på. Altså, spillet baserer seg på at du skal utforske en mansion, gå inn i rom og utforske, så det er ganske likt foreløpig som Betrayal. Men det er vist, jeg har ikke helt satt meg inn det, men det er vist en sånn, litt sånn game master mode der. Så en skal vist liksom fra starten av være huset liksom. Ja. Og skal liksom fucke opp, og så skal man liksom hjelpe, de andre skal samarbeide og prøve å overleve, mens han game master skal fucke opp, og det er masse forskjellige ting som kan skje i det huset da. Oi. Det er jævlig kult, og så har de fått første edition, fikk litt kritikk, tror jeg, for at det var
kjedelig at en måtte være game master. Mm. Så de har også gitt muligheten, tror jeg, for at du kan bruke en app. Ja. Til å være game master. Så kult. Apper, altså. Så det et spill som jeg gleder meg noe så sinnssykt til å prøve. Så det tar meg litt inn på denne spilldepresjon-tingen, at jeg har bestemt meg for å bruke spilldepresjonen. Jeg tror det hjelper meg veldig, nå som det høst, og du har blitt svart på innsiden, Stian, og alt det greiene der. Vi må spille mer brettspill. Ja. Vi må slå et slag for å bare gjøre det analogt. Vi må sette oss ned sammen rundt et bord og spille. Og det, mine venner, vet jeg at jeg kan gjøre det nye kollektivet mitt. Ja. Vi har et kjempeflott, stort brettspillbord. Og de er åpne. Jeg har allerede sagt sånn, jeg kunne tenke meg å spille brettspillbord, det er fett. Og da var de sånn, ja, selvfølgelig, inviterer over folk, mann. Så lenge de ikke orker og alver og sånt. La oss komme. Eller romskip, ja. Eller... Så Visa har en god slutt. Ja, sånn som alle Øystein Sundelotter har. Ja. Men dette er jo fint, det første grepet man gjør, eller man sier at det er et bra grep, er jo når man tar ansvar for det selv, sånn som hvis man melder seg inn i AA, eller ikke bare melder seg inn, også tar valget selv. Det er vanskelig å bli prakket på. Ja. Så dette høres veldig bra ut. Jeg ser lyset i tunnelen her. Så har du også fått mye støttende ord fra folk der ute. Ja, herregud. Det masse folk som har skrevet inn både til deg privat, eller har du sagt, og også inn på våres felles grupper og sånt. Ja, jeg skal trekke fram noen av de som jeg har funnet inn på siden vår, for det er jo viktig å trekke fram folk. Jeg må si tusen takk til folk. Da tar jeg, som Stian og jeg møtte en gang og spilte X-Wing Miniatures på Atla. Han skrev en flott lang melding til meg. Han foreslo at jeg skulle lese en bok, prøve for eksempel Hitchcock eller noe sånt nå. Ja. Eller les en bok, se alt av Hitchcock, står det. Ja, og gjør noe annet. Og jeg tror kanskje jeg ble inspirert av han faktisk til det. Ja. Jeg tror han, Tarja, skal ha litt creds for akkurat det brettspillet. Den kom litt basert på det der, at jeg må, liksom, ja, bok analogt, gjøre noe fysisk, være sammen. Veldig bra. Og så har jeg også fått en andre melding. Andreas Jørgensen foreslår å få meg tilbake til World of Warcraft. Så det føles ut som det er sånn sugar daddy som kommer og tilbyr meg sprøyte heroin, selvfølgelig. Ja, ja. Men jeg kan fortelle at jeg har betalt for en måned til World of Warcraft. Jeg har vært inne og lastet ned, og har egentlig faktisk sjekket ut om det var noe for meg å ha tilbake i Azeroth. For det er Mac'en, ikke sant? Så kan jeg eventuelt spille det. Så hvordan det går, det vet jeg ikke helt, men jeg har i hvert fall lastet ned. Følg med. Og også et par andre som hører på. Anders Holstad Lilleng, han foreslår jo FIFA 18, da. Ja. Det også er jo egentlig et veldig godt forslag. Jeg elsker den story-moden Hunter som var der. Hunter er jo tilbake, ja. Journey. Men det, så det gleder jeg meg til når PlayStation 1 blir oppe. Ja. Og så er det jo den kuleste jenta i byen. Mm-hmm. Den feteste dama ever, som heter Kristina Åkerman. Hun skal vi få som gjest, om ikke så mange leveler, håper. Hun kommer som gjest. Og hun er først og fremst bare veldig interessert i å redde Mikkel. Ja, så der. Det er veldig koselig. Og hun spiller ekstremt masse. Ja, spiller masse. Men har du plass til en ekstern skjerm på rommet? Nei. Fuck ass. Jeg har ikke plass til noen ting på det rommet. Men du, det rommet kan nok være mindre enn det rommet du hadde nå i det forrige kollektivet. Men det er jo jeg mye. Jeg er ikke langt ifra. Det er vel en viss Frost Andersen som har tatt med seg noen greier til det rommet også. Så det er ikke bare dine ting. Og så er det vel noe med at jeg deler jo det rommet da. Ja, men, ja. Og for de som skulle, det er lenge siden jeg har forklart begrepet Frost Andersen. Det er fordi min kjæreste heter Frost Andersen til etternavn. Så alles Frost Andersen er deres kjæreste. Jeg har noen gang fått kommentarer på hva faen er det der Frost Andersen. Ja. Nå skal jeg slutte å snakke om meg alt da. Men det er faktisk sånn at jeg har prøvd å unngå å snakke mye om kjæresten min i denne podcasten. For jeg er ikke egentlig så glad i det. Nei. Men nå slutter du å bli glad i henne, så da kan vi snakke om henne. Ja, men akkurat i dag så passet det seg. Ja. Men jeg kommer ikke til å gjøre så veldig mye mer. Nei. Vi får se da, vi får se. Vi flytter fokus over til deg, Mats. Fordi du hadde noe, du sa du, det har jeg noe på i mitt segment. Ja, for jeg må bare prøve å sortere ut hvordan jeg skal snakke om det her. Men jeg tror kanskje jeg skal bare starte. Hoppe rett på det som jeg har funnet ut som kan være løsningen på problemet ditt. Nemlig PS4 Remote Play på Mac. Ja. Det har jo kommet muligheten for å laste en app på Mac, som gjør at du kan connecte til PlayStation din, enten fra lokalnettverket eller over internett, koble til PlayStation-kontrolleren i Mac'en, og spillet, streama dit. Yes. Jeg prøvde på det her når jeg var i Bergen. Neida, Stavanger i Turle. Oi, reiste du rundt omkring i Norge? Jeg husker ikke hvor jeg var. Jeg prøvde å unnslippe bursdagen din. Jeg satt på hotellrommet der, og da hadde jeg tatt med meg alt sammen. Prøvde å koble opp for å spille litt Destiny på hotellrommet. Funket ikke overhovedet. Men det ga meg muligheten til å oppleve det som er min store, kule spillopplevelse denne uka her. Nemlig at... nemlig følgende. Spor litt grann tilbake, ja. Og snakke, har jeg fortalt om da I og Stian spilte rollespill på flyet hjem fra Kanada?
Har det vært det? Jeg tror ikke i podcasten. Jeg kan ikke huske hvertfall. Nei, jeg tror faktisk ikke vi har snakket om det. Vi har bare snakket mye. Altså, for det det liksom årets spillopplevelse, so far, for meg. Så jeg føler at jeg må fortelle litt om det før jeg kan fortsette. Men I og Stian var i Kanada på impro hva heter det? Festival. Ja, ja, ja. Snikskryt. Det var bare oss to, og vi hadde mye tid til overs. Gikk rundt i den bitte lille fjellandsbyen vi var i. Kom over en nørdesjappe. Gikk inn dit. Armadillo heter sjappa. Okay, vi går rundt der. Så ligger det et Star Wars rollespill til salgs. Vi kjøper det, går hjem, setter oss på rommet, fordeler sånne karakterer. Det var sånne der beginners games, og alle karaktersheetsa var liksom bare å ta. Navn, bakgrunn, alt var ferdig trillet liksom. Og så bare begynte vi da, vi hadde en historie som var sånn, read this if you're the game master, now do this. Og så bare følte vi det. Åja, så deilig da. Så kom vi ikke så veldig langt, før vi måtte reise hjem igjen. Og så satt vi faen med på flyturen, 16 timer, bare ved siden av hverandre på flyet, og spilte det rollespillet. Og plaget sikkert revet av alle som satt ved siden av oss. Ja, som ville sove. Inn på flyplassen i Amsterdam, satt der og spilte, Stian holdt på å sovne, I holdt på å sovne, inn på flyet igjen, holdt på, og vi klarte akkurat å komme til slutten, i det vi forlot hverandre på Gardermoen. Ja. Det var liksom, det var så gøy å spille rollespill på flyet, det anbefaler jeg for alle. Det liksom, første pri, alltid gjør det. Vi skjønte fort at vi måtte laste ned en app for terninger, for det ble ganske bråkete med på de der bordene, flybordene. Men med den opplevelsen eksploderte min sånn Star Wars-dilla, så jeg har hatt helt sånn sinnssykt Star Wars-dilla etter det. Jeg har prøvd å finne det, jeg har hatt sånn sinnssykt lyst på et Star Wars-rollespill. Jeg prøvde med på Battlefront, men det klarte ikke klare. Jeg prøvde med på Star Wars Galaxy of Heroes, som et sånn her mobilspill. Ja. Jeg lastet ned det der Star Wars-rollespillet, det der MMORPG-spillet, som heter Old Republic. Men du må enda lenger tilbake, skal du finne det perfekte. Hele veien til Knights of the Old Republic 2 endte jeg opp med. For jeg har spilt Knights of the Old Republic. Hvor finnes det en hvilken konsol? Det finnes på nesten alle konsoler, og det finnes på Steam. Så jeg lastet det på Steam. Fast forward til hotellrommet mitt i Stavanger, der jeg koblet til min PlayStation-controller til Mac'en, og spilte Knights of the Old Republic 2 med PlayStation-controller. Og det å gå fra å spille med sånn WSDF-controller, altså tastaturkontroll, til å sitte og spille med PlayStation-controller, det var som jeg hadde fått en ny konsol. Det var som jeg hadde fått en helt sånn ny spillopplevelse. Men det funket så bra fordi at det ikke er online. Spørsmålstegn, siden du sa Destiny 2 antar jeg ikke funket. Ja, det her lokalt på maskinen. Ja, altså, gøy, men det har jeg tenkt på å spille spillene mine på Mac'en med PlayStation-kontroller. Ja, det funker helt... Det funket helt sinnssykt bra. Så det å sitte der, og, da følte jeg virkelig at, det gjorde at jeg tenkte sånn, nå kan jeg begynne å laste ned ting til Steam-kontoen min. Nå er jeg interessert i å begynne å gjøre det her. Ja. For før det så har jeg vært sånn, det er så knotete. Ja. Men nå er jeg litt sånn spillfrelst. Jeg er motsatt enda skåskala. For du har jo litt spill sånn smådeppa sist. Ja. Du hadde jo lyst til å gjøre om mobilen til, du har jo lett etter et perfekt mobilspill, men ikke funnet. Så dette er på en måte... Det er vel på en måte neste kapittel av det, at de har anerkjent at mobilspill ikke funker, forlatt mobilen for spill, gått over det til å se at Mac'en bærer på Men det må være bærbart. Du har jo en iWatch. Finnes det noe spill til den? Nei, det har jeg med vilje ikke undersøkt. Nei. Det er sånn nesetappespill. Ja, men en eller Jeg tror det finnes, ja, men jeg har bare styrt unna det. Men takk, jeg noterer meg høsten her fylt av lokalt spill på Mac og brettspill da. Ja. Høres jo ikke så veldig dumt ut det. Nei, det vil jeg si. Så hvor mange terningkast gir du dette Kings of the X-Men's, eller hva det heter? Knights of the Old Republic. Ja. Nei, det så bra spill, det gir jeg... Ja, 6 altså. 6? Har du ikke spilt noen av Knights of the Old Republic-spillene, så burde du gjøre det. Ja. Ikke spilt? Jeg har ikke hørt om det engang. Fy faen, det er bra. Nei, jeg tror faktisk ikke jeg heller har spilt det. Nei, men det er... Er det in for a treat hvis du er glad i rollespill? Ja. Og det som, det som er utrolig der, er at det som jeg slår meg gang på gang da, at det så bra historie. Ja. Det så bra skrevet, at selv om det følger noen av samme sånn utviklingen som andre rollespill, du kommer til et nytt område, og det sånn, ok, her det 1000 quests som man bare går og plukker opp. Ja. Så klarer de å gjøre det bra. Ja, det sant. Og det bra jobba. Bra jobba. Stian? Ja, nå har vi holdt på en stund, men jeg klarer ikke å være kort. Ok. Fordi... vi må gå 2 år tilbake. Da, vi reiser faen så mye tid det liker. I dag må vi 2 år tilbake, for da kom det et spill som tok meg skikkelig på senga.
Ja. Og det het Shadow of Mordor. Ja. Som jeg trodde bare var en sånn der, ja, ja, nå skal vi lage et nytt Assassin's Creed-aktig spill. Jeg begynte å spille det spillet og ble helt blown away. Nå, 2 år etterpå, så har oppfølgeren kommet, Shadow of War. Ja. Som jeg har nispilt siden det kom på tirsdag. Ja, fordi altså, Simen Hovd har jo snakket ganske mye om at dette skulle komme og glede seg til det. Og du har jo på en måte den samme interessen for deg. Ja, altså Shadow of Mordor er jo kanskje et av de beste spillene jeg noen gang har spilt. Altså sånn, ja. Særlig open world-sjangeren, så er det... Der gjorde jeg alle sidequests. Alt av sånne drittgreier du må plukke opp og finne og sånn. Jeg gjorde alt! Ja. Og nå er jeg faen meg i gang igjen, og jeg elsker det. Ja. Det er altså så deilig å hoppe fra et tårn og sette dolken i hjernebarken på det trollet, mens spøkelse som jeg er besatt av flyr bort og dreper neste ork. Og det er, du kan bare gjøre noen sånne fantastiske greier. Ja. Det er altså tredje person, ser det bakfra, Assassin's Creed-stil. Du er en ranger i Ringenes herreverden. Ja, og målet er... Og målet er jo da å lete etter en Sauron, da. Ja. Det er også. Men først og fremst for å gjøre det da, i dette spill nummer 2, er at du skal bygge deg din egen fuckings orkearmé. Og i går så hadde jeg mitt første sånn slag, hvor du kan gjøre noe som heter dominate sånne kapteiner, orkekapteiner. Mm. Veldig fargerike karakterer forresten. Så jeg har dominert sånne kapteiner og puttet dem i hæren min, og de har med seg masse soldater, og så har vi angrepet et fort, som i Helm's Deep, liksom, i film nummer 2. Så fikk jeg lov til å velge hva slags type soldater de skulle ha med seg og sånn. Og så jeg valgte noen sånne svære troll og noen folk med skjold og noen katapulter og sånn. Og så skal jeg da, sammen med alle disse folkene, bare angripe et jævla fucking svært fort. Og ta forskjellige punkter, jobbe meg lenger og lenger inn, og så kommer du til hoveddøra, sparker den opp, og der inne på en trone sitter det en sånn svært jævla troll med 2 hoder, som reiser seg opp og bare... Well, well, well. Ja. I've been waiting for you, Ranger. It's time to die. Og så bam, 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 krsk, krsk. Det er morsomt, det høres ikke jævlig kult ut. Og jeg bare synes det er morsomt med det der, hvordan de etablerer den karakteren som sånn, han har bare sittet der og ventet. Ja. Og det er sånn, og så 2 ting på innsiden, han er sikkert pissnervøs, ja. Fordi nå skal han for første gang ever sikkert slåss, for han er vant til at alle andre skal slåss mot han. Nummer 2, ganske drittsekk, eller? Ja. Alle andre slåss ute, og så bare, jeg venter her inne, og så kommer det sånn. Men det aller beste med dette spillet er jo, for det, nå snakker vi liksom, dette er jo i hovedhistorien og sånn, disse angrepene på fortene, men alt er, det som er fett er alt det der andre som bare skjer rundt. Sånn som, jeg var rundt omkring i landskapet der, og skulle drepe noen orker da. Og så har de jo sånn fest innimellom, de orkene, og så drikker de alkohol, grog da, som de kaller det. Mm. Så satt jeg opp på et hustak, så skjøyte jeg en pil som forgifta den groggen. Og så begynner de å drikke, og så bare ser du at de blir helt sånn der, de begynner å dæve da, som fluer. Mm. Og en av de som dør er en kaptein. Og så tenker jeg sånn, yes, en kaptein, nytt gear, kjempefornøyd med det. Så spiller jeg liksom en halvtime tid til, og er et annet sted, og så plutselig så hører jeg bak meg, hei! Og så zoomer kameraet rundt, og der står det en fyr som er smelta i kjeve og halspartiet. You remember me? How you poisoned me? Å, helvete! Well, I'm not afraid of death. Now it's your time. Ja, men i helvete. Så står det sånn, cheated death by poison. Så han har kommet tilbake fra døden for å ta livet av meg. Ja, men i helvete. Altså, det er bare så mye sånne, og det er ikke en del av hovedhistorien engang, det er bare sånne, de små historiene som skapes mellom deg og sånne orkekapteiner. Altså, det er... Jeg koser, og så prøver å gå til min Frost Andersen etter noe sånt har skjedd. Går jeg ut i stua og bare sier til henne, vet du hva som nettopp skjedde? Helt blank. Ja, hun er ikke interessert. Nei, kan ikke gjøre det. Så jeg gleder meg sånn til å fortelle om han som ble forgiftet til dere. Ja, det er bare Ternekast 6, Shadow of War.
elsker det. Jeg har ikke lyst til å jobbe. Jeg har bare lyst til å være hjemme og spille. Ja. Takk for meg. Terningkast, er det vitsig å spørre? 100. 100. Ga du ikke dette med en sekser? Jeg ga det dette med en sekser. Ja, men altså. Sorry. Nå snakker jeg mye. Ja. Det er helt lov det. Men bare for terningkast, det spillet, Sian. Hvor mange ganger må jeg si det? 600. Det er grunnen til at jeg falt ut på den siste 20 sekunder når du sa du skulle gå ut til din Frost Andersen og si det. Ja. For begynte jeg å tenke på alle de gangene jeg har gjort akkurat det samme. Ja. Og ikke bare det, men senest for en uke siden jeg drev og spilte Destiny 2 med Mats. Når jeg prøvde å koble meg opp på det spillet her sånn, så drev jeg og sendte meldinger til det jeg trodde var det jeg trodde var Mats. Ja. Og Katrine svarte så godt hun kunne. Hun skulle late som at hun var Mats. Det er gøy. Ja, så hun blei med på leken. Hun blei med på leken. Ja. Skal vi se her, jeg ser jo sendte med Mats her. Jeg må bare finne den. Jeg tok ikke bilder av det, så da kan jeg bare gå på bilder. Dette kan vi klippe. Skal vi se. Nei, vi klipper ikke bort det her. Nei. Her vet du. Ja, jeg kan jo si hva som har skjedd i min spillverden. Det er blant annet det her. Så da hadde jeg lastet ned dette her Destiny 2 da. Som er ganske så gøy. Selv om vi ikke har klart å spille det en eneste gang nå på en uke. Spilte det i forrige uke, men den uka har vi ikke fått til. Fortell mer om det Destiny 2, hvordan fungerer, hva er det spillet? Nei, det kill you. Men da skrev jeg, da hadde jeg gått inn. Og så må man jo gjøre en god del ting i starten før man kan begynne å spille online sammen. Av en eller annen idiotisk grunn. Men det er greit. Så skrev jeg ok, prikk, prikk, prikk. Nå har jeg skutt på ting i 20 minutter. Passe på et tower. Så skriver da det jeg trodde var Mats tilbake. Ha, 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 ha. Høres dødsvett ut. Nå jeg tenker Mats sånn, husker jeg tenkte sånn, faen, det er sånn typisk Mats. Koser seg med å passe på et tårn han i 20 minutter. Ja, jeg kunne svarte det. Og så skrev jeg, fordi jeg lurte på når er det jeg kommer til det stedet. Så skrev jeg, ok, nå vil jeg plukke opp av et fly. Hvor hun da skriver, fjo, bra jobba. Og så skjønte jeg, det var ikke mer enn det, så skjønte jeg at det var Katrine. Jeg skulle ønske jeg bare fortsatt med det. Men du skjønner hvorfor man ikke kan bare gå rett ut og spille online. Altså sånn, det er jo akkurat det samme som at du må ta teoriprøven og kjøretimer før du kan ut i veien og kjøre. Altså sånn, du kan ikke ha folk som bare skyter i vilden sky sammen med andre spillere med en gang. Men hvis du har lappen, så trenger du ikke å ta en ny lappen for å kjøre Mazda. Du har ikke lappen, du har ikke spilt. Altså, jeg har spilt både Destiny 1-eren og spilt masse vanlige skytspill. Du kan ikke kjøre lastebil bare for du har tatt lappen til bil, vel? Men det blir ikke det samme! Jo! Du kan ikke si at Destiny 2 er lastebil, og Call of Duty for eksempel er en bil. Mats, hva vil du si til? Nei, altså, når du har spilt Destiny igjen altså, okay, det er en trailer og semi-trailer. Når du kommer online da, så forventes da gutta boys på serveren liksom, at du har passet på tårnet 20 minutter og vet hvordan det er liksom. Ja. Du må ha et par erfaringer før du kan, tyngde, liksom. Ja. Du kan ha en. Du trenger ikke en 2,5 timers intro. Det holder hvis du kan være sånn, have you played this game before? Yes, I have. Så kan du da holde at du gjør noe greier i kvarter, 20 minutter, så du skjønner bare litt hopp på, sprett og kjø her. Men kanskje det er viktig for Destiny 2, for de som lager Bungie, er det det? Kanskje det er viktig for dem å sette deg inn i historien. Altså sånn, min erfaring er, med en gang jeg kommer inn i sånn multiplayer-greie, så forsvinner historien ut døra. Jeg tror du er helt ute og sykler, Ole. Jeg tror du hadde hatt en eneste grunn til at jeg fortsatte det spillet, er på grunn av Mats. Hvis ikke, så hadde jeg quittet og slettet det. Ja, men etter du liker jo ikke Destiny. Du spilte jo ikke Destiny 1 heller. Det er jo... Nei, men det var fordi alle plutselig sluttet da jeg kom inn. Bortsett fra Mats. For jeg var den siste som fikk det. Og nå tenkte jeg, nå skal jeg være tidlig ute. Nå skal jeg komme meg inn der. Ja, jeg går jo, har jo gått og til og med spilt alene. Jeg synes det er gøy, men jeg gleder meg til å spille med noen. Du sier det kommer en del snart som blir som nå kikker seg opp, og det gleder jeg meg til. Men liksom, her tror jeg Bungie vet bedre enn deg på hvordan du skal få en god spillopplevelse. Sorry, ass. Vet du hva? Der tror jeg du tar... Du kunne ikke tatt mer feil. Jeg har så lyst til å mene noe om det her. Ja, mene om det! For jeg er livredd for å miste Olli. Mene noe om det! Nei, altså, jeg tenker, det høres ut som Olli har helt rett. Fortsett å spille, Olli. Nei, men jeg skjønner. Men jeg likte det også. Det er vakkert, og det er fint, og... Men jeg er jo en sånn fyr som hopper over de der. Hvis det er mulighet for å skippe, så skipper jeg. Ja. Det er jævlig gøy å tenke på at denne episoden her kommer til å hete Hva skjedde i din spillverden? Ja. Ok, vi skal gå. Jeg skal ha så jævlig mye å snakke om. Det er så lenge siden jeg har sett dere. Kan vi ikke klemme? Men jeg hadde spilt Destiny 2. Utenom det så har jeg spilt et par under Rocket League. Utenom det så har jeg bare sittet og ventet og gledet meg fortsatt til disse her nye spillene som kommer da. Og det hørte så jævlig gøy ut, det Mordor-spillet. Shadow of War. Kjøp det. Og, så har jeg hatt, og det som også er jævlig fett i det, er at plutselig så dinger inn en melding, så står det at
altså brukernavnet til broren min, har dødd i denne regionen. Har du lyst til å hevne han? Nei! Og så bare, what? Altså seriøst, nei, ikke hevn broren din. Ok, ok. Ikke overraskende. Så jeg skjønte... Du må ikke gjøre det! Ikke hevne broren! Så men jeg gjorde det. Jeg løp til det punktet, og så trykket jeg på det, og da ble jeg morfet over til hans spill. Ikke sammen med han, jeg kunne ikke spille sammen med han, men jeg, plutselig så møtte jeg han fyren som hadde drept han. Og da, som var en ork som bare skreik forresten, han kom mot meg sånn... Og så drepte jeg han da. Det var det jævlig gøy hvis du, når du hadde kommet dit, fikk se ghosten av fighten til broren din. Ja, og så kunne du hoppe inn etterpå. Og så prøve enten å hjelpe han eller ødelegge. Eller bare gå inn etter at han dør, og så bare finish kampen liksom. Åja, faen, det har vært jævlig fett, ja. Åh, jeg skal sende en mail til deg. Men siste ting. Jeg hadde min første, eller ikke min første, men første som ikke var på sånn, den chatten her ble borte for alltid. Første var han? Første krangel, og med en jeg spilte mot på Rocket League. Oi! Han var en pick, jeg var sikkert en pick jeg også, men... jeg kan bare si hvorfor du er en pick når du spiller Rocket League, Ollie. Ja. Fordi når du vinner kamper, eller uansett om du vinner eller taper, ja, så går du inn på den der hvor du skal skrive i chatten, ja, så trykker du der hvor PlayStation foreslår ord, ja, så trykker du bare random på hva som blir. Så det står sånn, noob rad pølse. Ja, det står sånn, ja, men det blir setninger da, ofte, ja, så er det sånn her, det står sånn, noobs need to learn. Altså, du bare blir sånne random setninger som er cocky liksom. Ja, det koser jeg med innimellom. Men da var det i hvert fall, vi hadde da ranta der inne masse. Og så var det ikke noe mer fra han, og så kom det liksom 10 minutter senere, så kom det opp sånne, en privat message til, fra Aquamonkey 3D, heter han. Aquamonkey 3D. Det ene som står er... Fuck you, cunt! og så det var, og den kampen der sånn, hadde, for tegningen var, jeg drev og passet på Ville samtidig, ja, sønnen min. Ja. Og så drev han og ropte og skrek, og så var jeg, faen, jeg må fullføre kampen, men jeg var litt begge deler. Og så la jeg bare fra meg telefonen et øyeblikk, og snei i telefonen siden, PlayStation, passet på han. Og så kom Katrine i døra, for hun var på butikken, så jeg bare, her, jeg skal bare bruke 3 minutter på det her. Og hun bare, null stress, spilte ferdig, og så prøvde jeg som å unnskylde underveis, bare sånn, sorry, jeg må komme igjen, og så ble jeg etter hvert irritert fordi at han ikke godtok at jeg sa sorry. Og så svarte jeg, well, sorry, my newborn, jeg skrev akkurat det som har skjedd, my newborn baby started suddenly screaming, so thanks for being rude, utropstegn. And sorry that I had to leave. Og så fikk jeg det svake fra liksom, fuck you cunt, masse dritt, NP, altså no problem, good luck with the baby. Så, end of krangel. Yes. Så lenge man svarer, så bare kung, så vender folk om. Jeg vil påstå at det er ikke svaret det handler om at du bruker babyen din som unnskyldning for hvorfor du ikke var en kønt. Ja, det er sant, men det var jo også sant. Så. Jeg vil bruke det hva som helst, så du havner i kioskene på byen. Hei. I have a newborn baby. Ok, sorry. Men det jeg liker at han har tatt seg bry med er å gå ut av kampen, trykke på PlayStation-knappen, ut i menyen, inn på venner, sist møtte spillere. Hvem av dem var det? Jo, det var Oliverm. Ok, inn på hans, begynne å skrive fuck you cunt, punktum, fornøyd. Ja. Så gå ut, ta en sånn aglorøyk, og så komme tilbake igjen. Åh, takk. Sorry, no problem. Ja. Good luck with the baby. Det er sikkert egentlig sånn prest eller noe sånt. Ja. Som egentlig bare sånn, fuck you cunt! Og så bare, åh, herregud, sorry, beklager, er det det? Ok, etter tidens lengste hva som har skjedd i vår spillverden, ja, så takker vi for oss. Så tar vi en kjørevendringnett, og så snakker vi om hva som... Hva greier med Game Jaws? Ja, hvordan får den tilbake? Ja. Spin! The wheel! Brrrr! Samspill. Jiggleton er ferdig. Vi skal videre. hva slags type? La oss, vi skal jo da snakke om gameshows. Hvorfor det ikke er på norsk TV lenger, nesten i det hele tatt. Er det gaming? Og hva er greia med gameshows? Ja, jeg har først og fremst lyst til å si. Ja. Hvorfor snakker vi om gameshows i en spillpodcast? Jeg kaster ut deg, brandfakkel. Game? What? Shows. Shows. Det er game. Shows. Det er jo et spill, putta i T-konsept. Ja. Ok, jeg er solgt. Hey. Husker du Hugo? Ja. Det var datidens game. Shows. Interaktivt gameshow. For det jeg forbinder med gameshow er jo det eldste jeg kan huske. Casino med Gryteknut. Ja. Halvar Flatland. Halvar Flatland, ja. Nei, ja, det var, nå tenkte jeg på noe annet. Lykkehjulet. Det var med Gryteknut. Lykkehjulet, ja.
Hvordan var det igjen? Nei, samme det. Nå ble det veldig rotet i inngang. Beklager. Men jeg husker en kasino, det var sånn kort som skulle gå opp og ned. Ja. Det var liksom som å være på kasino egentlig. Jeg ser jo på seg en tidlig embla fra Joker. Ja, med Bart. Ja. Tause Birgitte. Men det er jo et spill, bare. Ja. Du går jo inn og spiller, du kan bare vinne masse premie og sånn. Men game show er jo et vitt begrep, vil jeg si. Ja. Det er jo på en måte, det dekker jo inn alt som har med spill å gjøre på TV. Ja. Jeg sier jo til og med at game shows er sånn som husker noen Casanova, eller sånne datingprogrammer. Ja. Det går visst nok også under paraplyen game show. Fordi du snakker vinne kjærlighet på måte. Ja. Men da vil jeg også si at da liker jeg game shows, best game shows, hvor man kan ringe inn. Da føles det litt nærmere. Ja. For det, hvis du må bli tatt opp som deltaker. Jeg jobber jo i TV selv. Jeg vet hvor lang prosess det greiene der er. Og så skal du være bra nok, og skal du passe inn i en slott. Og så skal du det er veldig fint at man kan ringe inn. Men, altså, men problemet her er jo, eller det interessante her er, det finnes jo ikke noen gameshow nå lenger. Tenk bare det siste jeg husker. Det er han der Storla Berge Hunsen. Ja, det er jaget eller noe sånt, tror jeg, det siste. Ja, etter han. Ja, ikke sant? Jeg var jo med på det. Du har svart på det. Jeg var kjendiser på TV. Ja. Da skulle man svare på spørsmål mot det sånn superhue. Skal få 200 000 til Norsk Autismeforening. Ja, fy faen. Rasisme? Norsk rasismeforening. Autismeforeningen. Men det er det siste som var på TV, tror jeg. Ja, så er det jo, det har jo kommet, det er jo andre ting også som Pernod? Både Pernod og som var etter det. Altså jeg er jo veldig glad i gameshows. Jeg har lyst til at det skal komme tilbake mye mer enn det er. Altså jeg kan starte med at den, kanskje det folk husker som kategoriserer best, er vel kanskje Jeopardy. Ja, men som finnes nå, du sa det finnes. Kanskje største, ja, greit, kan ta, altså Deal or No Deal var jo både etter og før, som gikk på TV, hvertfall før. Er du smartere enn en femteklassing, går jo nå. Ja, det går nå. Det skal kanskje være norsk versjon, ja. Og amerikansk versjon. Av en eller annen grunn så ser jeg for meg Sturla Berg Johansen som programleder på alle disse showene. Jeg tror kanskje han er der. Og så har du jo på NRK Super, så har du hva det heter da, Superslim, Slim, eller hva det heter. Nei, du mener Labyrint, ja. Men det er, også, det er bare priset da. Det er bare episode nå. Labyrint kommer spilt inn i Stockholm. Sier du det? Og så så jeg et nytt gameshow som er i Sverige, som jeg tror kan bli en ny fredagsunderholdning i Norge etter hvert. Der samler du en hel, altså det er så jævlig mange. Du ser en svær vegg med folk som sitter i bokser, som starter som blå bokser, og så var du feil, så blir det røde bokser. Der har du vennegjenger, du har familier, du har en gamle dame som bor alene, du har fotballlag, og det er til sammen, jeg tror det er 40 lag, jeg. Altså de har samlet liksom 200 stykk. Og så kommer det blant annet, så kommer det liksom ok, nå skal vi se, klarer han profesjonelle smoothie master fyren som mikser smoothier gjennom altså sånn, hva det heter, du som er kjøkkenmann Mats. Blender, takk skal du ha. Prosessor greie. Om han klarer blender. Om han klarer å lage jus, en liter jus, raskere enn fire kvinnelige bodybuildere som kun kan bruke kroppen sin ved å liksom presse sammen, for eksempel. Og så må folk som var den gjengen da tippe hvem de tror er raskest, og de som tar feil er ute, de som klarer det riktig går videre. Men det der er sånn, det der er mitt problem med gameshow. Når det blir for sånn der japansk gameshow, som det blir for liksom sånn, det er liksom morsomt på blokka, det er morsomt å høre nå, men jeg tror liksom et helt program fullt av sånne der raske menn gir folk strøm og sånn, de tingene der. Du tilhører, jeg vil våge å påstå at du tilhører den britiske kategorien av gameshow-publikummer. Are you the weakest link? Ja, det kan det godt hende. De er veldig tørre. For eksempel, du hadde Weakest Link. Pointless. Det var det jeg skulle snakke om. Ja. Pointless er, det er så smart. Jeg husker ikke Pointless. Ja. Har du husket, kan forklare det for Stian? Ja. Og det er altså, de har spurt 100 mennesker om å nevne 100 ting innenfor en kategori. Eller så mange ting han kan huske på innenfor en kategori, for eksempel bilmerka. Volkswagen. For eksempel. Og så skal da deltakerne gjette på, de får også presentert kategorien, og skal gjette på, komme forslag på ting som færrest mulig har gjettet på. Men fortsatt var riktig. Men fortsatt riktig. Åh, dæven. Så vil jeg for eksempel tatt Lada 9, eller Lada da, for eksempel. Ja, ikke sant? Og så er det sånn, well, 15 people have said Lada. Ja. 15 points, eller et eller annet sånt. Men sier du Toyota Corolla? Ja, 100 people. Ja. Så det omgjør det for minst mulig poeng. Ja. Og det er liksom, hele programmet er bygd opp sånn. Ja. Ingen mikmak, det er liksom bare... Og det er det motsatte av det konseptet kommer, så vidt jeg har skjønt, fra Family Feud. Som er et program som var i USA på, kommer første gang på 70-tallet, tror jeg. Ja. Jo, men det har gått hele veien.
veien. Og det er da at hun kommer fra en familiefeid da. To familier som møtes, og der er det akkurat det samme, bare motsatt. Hvem, hva er det vanligste folk har svart på disse fem spørsmålene? Ja, stemmer det. Det er der jeg har sett, ikke sant? Ja. Mm. Ja. Og det kommer jo fra Full House igjen. Ja. Med Bob Saget. Bob Saget. Husker dere Price is Right? Det er for da skal du gjette på hva en ting koster. Koster, ja. Og så er det fire deltakere, og så er det den som gjetter nærmest, som vinner muligheten til å komme til finalen. Men disse tingene her er mye morsommere. Her er vi inne på noe, for dette her kan man jo også lære noe av. Får, ja, liksom, ja. Det er et spill for meg. Jo, men det er akkurat det som er utfordringen. Lærer du ingenting? Jo, noe lærer du. Lærer mer enn hvem kan presse ljus rasket av en ljuspresser og fire feite sumobrytere, liksom. Det er jeg enig i. Men... Så her er det som er mitt poeng med det refereres da. Hvis det er noe der som gjør at jeg som ser også får noe ut av det mer enn sånn se der, så tjukk i rumpa han der her, med appelsinen. Ja, det, altså, da jeg er, enig. Er det mye morsommere for meg. Jeg er enig at det er YouTube som pusher det den veien, vet du. Ja, men det der, jeg er enig at det er enig at det er mye morsommere, men jeg vil ikke si at Price is Right, men jeg, at man lærer så mye av det. Der er det jo bare gjetting på pris, men jeg helt, jo, men jeg, vi, du Mikkel har jo vært med i Alt er lov på TV2. Hell yeah. Og det er jo nesten som en sånn japansk James show. Jeps. Det er mye tullball og kjede på en tjukke rumpa der og sånn. Absolutt. Og noen ting som i savnet, eller som vi snakket med i savnet begge to, ja, er jo litt det der som Pointless og Family Feud og Price is Right, at det er ekte. Ja. At det, du er med på ordentlig, liksom. Ja. Du skal liksom. Du må investere det du har av både intellektuell, fysisk og mental kapasitet for å få det til. Ja. Det er vel det vi fant ut også av gjennom vært med i det programmet, at det var jo de gangene hvor deltakerne som var med, og vi, hvor vi prøvde så godt vi virkelig kunne, ja, og gjøre riktig og få svart riktig. Ja. Det var da det morsomt også. Ja. Og noen ganger fikk vi for enkle oppgaver og sånn. Ja, og da er det, er veldig morsomt de øyeblikkene hvor man ser at dere utsetter å svare riktig. Ja, ja, bare for å... Bare... Jeg som kjenner dere ser jo det. Ja. Er det ikke på tide å få tilbake Jeopardy da? Eller fem på? Eller... Jo. Men hva? Har ikke Dan Børge Akerø nettopp hatt et quiz-dan? Ja, men det er ikke sånn, du vinner liksom sånn en pokal i lokale... Eller en kaffekopp med quiz-dan på. Ja. Altså, jeg vet nøyaktig hvilke games jeg skal ha tilbake, og jeg skal gjøre alt jeg kan for at jeg skal ha programleder for det. Men det føles... Det heter Den store klassefesten. Oh. Ja. Jeg vil ha tilbake Den store klassefesten. Det stoppet antageligvis fordi de ikke hadde nok folk å lage klassefestprogrammer om. Nå har vi mange nye generasjoner av folk som har klasser de har gått i. Nå kan vi få tilbake det at det sitter. Jeg har nettopp sittet og sett masse det her. Kan ikke du være programleder for det her da? Jo, jeg vet det, jeg må det. Og det er jo for å minne dere på programmet. Det er altså sånn, Mats Eldøen og Olli Værneskog er dagens gjester. Dere, og så sitter bare sin side, så sitter det masse publikummere. Første oppgave er opprop. Da har dere ett minutt på å se på gjengen og velge. Og der er faen meg Petter, han gikk i klassen min. For det er liksom, det er fjerde klasse for deg og sjunde klasse for deg. Så skal dere hente ut flest mulig fra klassen dere gikk i. Fy faen. Som er egentlig en ganske sted, liksom start med mobbing. Ja, men du... Men, vil du da ikke huske, blir stående igjen, så er det sånn, ja, men du får en liten reminder, jeg antar litt juksa, du har nok antagelig pugget litt. Ja, men allikevel så er det sånn, opprop liksom, og så skal dere opp i forskjellige fag da. Det er så smart. Og så sitter også i tillegg, så sitter man sånn, ja Mats, klassen din har jo da, her er seks påstander. Tre av de er riktige på hvordan klassen din mente at du var som fjerdeklassing. En litt rampete fyr, god med jentene, møkkete på gymmen. Altså er det sånn, nei, jeg var ikke så møkkete, jeg var faktisk motsatt av det. Så får du masse anekdoter i historien for livet, og så skal du opp i fag. Det er så smart, opp i matte, opp i gym, opp i alt det. Og så, vinneren får dra på klassefest. Oh. Vinneren får en klassefest, en reunion med klassen sin. Ja, det er altså spoiler, taperen for oss, det. Ja, ja, altså alle får jo fest, men får liksom. Men er ikke det programmet som må tilbake? Jo, det eneste jeg har lyst til å forandre er det der, den der dølle liften som de går oppover i poeng på. Nei, den er ikke døll. Kan du ikke oppgradere den da? Jo, jeg kan godt oppgradere den, kan få noe fetere enn en lift da. Men poengene der på slutten her er jo at liksom Mats har opparbeidet seg gjennom hele programmet. 20 er maks. Du har kommet kanskje til 13. Olli har kommet til 7. Og da kommer det spørsmål. Så leser jeg på spørsmål. Eiffeltårnet, hvor høy, eller når ble Eiffeltårnet bygget, for eksempel? 1877. Og så er det sånn, 1877, det er riktig, det går opp igjen, da er du på 14, han er 14-7. Og så er det første når du får liften opp til toppen, så han kan ta deg igjen, liksom. Oi. Og klassen samarbeider, så klassen trykker, og så går det sammen sånn, viske, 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 tiske, viske, tiske, tiske. Og så klassen svarer, nei, det er feil, da får dere prøve. Nei, faen meg. Men det har jo vært lenge siden det har kommet noen nye games shows oppi... Jeg har nemlig, det er bra du sier det, for jeg har
i går og bære på et gameshow, et ekte gameshow, ja. Som vi har faktisk vært og pitchet på sånne der produksjonsselskaper og sånn. Her, har du vært her på Monster, eller? Jeg har faktisk ikke vært på Monster, men nå er jeg på en måte her, da. Så vi pitchet det til dere. Ok. Og det som er bra er at vi akkurat har hørt, altså, vi har hørt det beste. Vi har hørt om klassefesten. Så for at det her skal være livlaget, så må det på en måte, det må være opp mot det, da. Ja. Ok, så ideen, jeg har ikke et veldig bra navn, men la oss kalle det... Nå begynner det dårlig allerede. Ja, jeg vet det. Ok, la oss kalle det for... Si sånn, i dag skal jeg pitche, og så bare gå. I dag skal jeg pitche... Veldig bra. I dag skal jeg pitche... Hjelp meg, for faen. Ok. Oi. Hjelp meg, for faen. Handler om tre deltakere. Tre kompiser som melder seg på programmet. Så la oss si at det er dere tre, da. Ja. Mikkel, Olli og Stian melder seg på. Hjelp meg, for faen. Det starter og er alltid sånn. Det er forskjellige oppgaver dere skal være med på. Og dere velger en som skal gå inn og gjennomføre oppgaven, mens to står på utsida for å hjelpe. Så for eksempel, dere velger Olli. Du skal gå inn og gjøre første oppgaven. Da kommer du inn i et eget rom, og du får der inne får du en oppgave. For eksempel, du skal sortere menn fra kvinner, og alle har på seg skjegg og dress. Så du må på en måte prøve å finne ut hvem er som er kvinne her med falsk skjegg, og hvem er som er ekte. Og du har, det står kanskje 100 folk der inne. Du kan få hjelp, og det får du av Mikkel og Stian som står på utsida. Men de har på en måte bare enkle hjelpemidler. De kan opp eller ned. Men de vet ikke hva som hjelper. For eksempel så kan opp bety at alle skal løfte opp buksa si og flashe, flashe liksom, så du kan se sånn at der var det puppa. Mens ned betyr at lyset går ned, at det blir mørkere. Ja. Sånn at en av hjelpemidlene deres gjør det vanskeligere, og en gjør det enklere. Så må de på utsiden bestemme seg for om det... Ja, og vi, ser, de, og vi ser ikke hva som skjer der inne. Nei, dere vet ikke hva som skjer der inne, men dere må ta et valg og være sånn... Ja. Og en, vi prøver opp, opp, opp! Og så er det... Og med, da står Olde der inne bare yes, yes, yes! Og så, ja, etter en stund så er dere sånn, kanskje de ikke hjelper. Ned, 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 ned! Og der inne står Olde bare, nei, lyset går! Motherfuckers! Hjelp meg, for faen! Og så på slutten... Så kommer han ut, har klart å få liksom finne ut at det var 13 stykk som var jenta, og får x antall penger på grunnlaget av det. Ja. Og så er det en ny, så er det Mikkel sin tur, og da skal du kanskje kaste balla opp i et hull, og så kan står Olli og Stian der ute og roper frem eller tilbake. Og hvis frem, så kommer hullet nærmere det, det blir enklere å kaste opp i, men tilbake så bare forsvinner. Og det er på en måte, ja, her er det dit jeg har kommet. Det her er på en måte mekanismen i spillet. Jeg har et spørsmål. Er dette studiobasert, eller skal man ut i væra? Jeg tenker at det er studiobasert. Foran et publikum? Ja. Så man må rulle inn, sånn som gode gamle Tande P rulla inn. Inn med flammekasteren! Ja, på en måte, eller inn med rom X, da. Ja. Ja. Men for jeg tenker at det, der, det er jo publikum sin reaksjon som vil, bedømme, som vil hjelpe Mikkel og Stian og vite om de hjelper det eller nei. Ja, for de ser skjermer hvor de ser hva som skjer der inne, liksom. Ja, de kan sitte og se, i et sted sånn til og med form at vi tar den ene veggen bort av rommet, sånn at publikum kan se hva som skjer på begge sidene. Ja. Og så står dere og bare, hvorfor ler publikum sånn? Er det fordi vi hjelper dem, eller er det fordi at vi... Kunne det være bare for de, hvis jeg blir invitert med på noe sånt, og jeg velger å bli med på det, så kan jeg tenke meg at jeg har lyst til at det skal være sånn som, for det minnte meg litt om Fangene på fortet. Ja. La oss, kan vi ikke sette det sånn at man kan reises til en uke? Kan ikke være i Roma i det gamle Olympiastadion? Jo, det her må jo sikkert koprodukseres med SVT, RTV, Roma TV, og CNN. Så da må man lage seg studio der nede så folk kan reise til. Og. Ok, ja, riktig. Og de tenker, her er jo internasjonalt også, ikke sant? Ja. Altså, publikum skjønner, det kan være et italiensk publikum som sitter og ser på og tenker bare, no, no, no! Si. Jeg lurer på om det hadde vært en idé at de deltakerne får et panel foran seg. Ja. Der er det, den kan være en digital skjerm, så du kan bytte ut de forskjellige knappene. Ja. Så burde det være sånn at de forskjellige knappene har en eller annen form som kan hinte noe om hva det er, uten at du helt vet det. Ja. Sånn at for eksempel, og så er det kanskje mer enn bare to knapper, så kan det være fem knapper. Ja. Og så vet jeg at oppgaven er at han skal se rundt, liksom. Og lete etter menn og kvinner, for eksempel. Mm. Og kanskje da bildet er en kikkert, at jeg tenker sånn, oi, kanskje det kan være hjelp, kanskje det er at han ser bedre. Ja. Så trykker du på det,
Og da plutselig så ja, etter eller så åpner det seg en luke der, så får du en sånn infrarød kikkert, ja. Så du kan se gjennom klærne. Eller at kikkerten bare er at ja. Han får noen briller han må ta på seg, som gjør at de er enda lengre unna liksom. Ja, han må ha på seg ja. Kikkert ja. Så liksom, de har forskjellige valg, og når han trykker på kikkert, så blir den ute, da blir den mørk. Så har de fire hjelpemidler igjen ja. Og, at han må liksom, og at den inne i rommet må be om hjelp sånn at han sier sånn, han trykker hjelp. Og så får sånn lys, ok, vi må velge vi trykker den hvor det står som ser ut som 50%. Det er rått, bang, 50% flere folk kommer inn i rommet. Men at det, liksom, at det er noe sånn at de tenker at at man ikke kan trekke det tilbake ja, tenker jeg. Men at de føler at det hjelper liksom. De føler sånn, og det der er sikkert det Så da tror jeg det må være det vi gjør. Og så ser de, nei, det var faen ikke det det var. Men det ser ikke de som står der og hjelper. Publikum ler da. Publikum ler. Det har vært morsomt også dersom man kunne straffe dem. Den som er der inne, også kan straffe den som er der ute. At hvis de står der inne og er sånn, hjelp meg for faen, og så kommer det sånn, hvis det kommer, hvis lyset går opp da, eller 50% går, så kan de være sånn, yes, trykke på plusstegnet, dere som er der ute, får mer penger. Ja. For de belønner ganger dere. Ganger to liksom. Ja, ganger to på dere. Ja. Mens motsatt, hvis dere gir meg kikkert da, som vi må ha på meg, så er det bare sånn minus. Og da kan du fort få sånne overskrifter, mann knivstukket etter å vært med på å hjelpe meg, for det kan faen. Være gøy med en sånn joker-element. Altså enten at i løpet av oppgavene så er det en gang bare spørsmålstegn, så du vet, ingen som vet hva det er, både et humoristisk element, så at det plutselig som, det er regn, så begynner det å regne, eller altså, noe som man ikke vet om, eller sånn som hvis man stjerner fra, som vi ikke har snakket om, vil du bli millionær? Som også, at man har hjelpemidler som ikke bare er så, en eller annen gang skal man bruke publikum. Ja. Så at publikummen er sånn, enten som en enhet får lov å bestemme hva han skal velge, at ikke de vet hva som skjer, eller at det er en i publikum da, som får lov å velge en eller annen ting. Kan være gøy for å sprenge veggen enda mer. Men det kunne vært morsomt. Ok. Absolutt. Du har spørsmål, ikke sant? Ja. Svaret er ja. Så det, det er kjempegøy, og jeg bare sitter alle dere der ute som har lyst til å stjæle den ideen. Jeg ønsker at dere gjør det, sånn at vi kan se programmet. Men gjør det, så blir du knivstukket i ryggen. Men i hvert fall, jeg konkluderer hele runden her med at vi må få tilbake gameshows på TV. Og jeg er enig med Mikkel, selv om jeg koser meg med det svenske programmet, så er jeg enig med at det bør, så lenge det er kjekt at det er litt kunnskapsbasert. Det er gøy å kunne sitte hjemme og være sånn, interessant. På grunn av denne samtalen nå, så merker jeg at jeg savner gameshow litt. Ja. Derfor... Og det er i aller høyeste grad spilling Og det er jo en til på NRK. Det her, de legene mot de tilfellige studentene. Det er jo en slags gameshow. Avslutningsvis, en liten jingenett, så skal vi kjøre en kort konkurranse. Samspill. Vi kjører konkurrans. Jeg har brukt selvfølgelig et gameshow element Vi var innom hvem er smartere enn en femteklassing. Ja. Så jeg har lyst til å kjøre det grepet, og jeg har lyst til å sette en av oss på benken, fordi hvis jeg hadde laget en konkurranse om alle mot alle, så hadde disse spørsmålene dere klart å svare på ganske greit. Ja. Du har hånda oppe, Mats. Ja, det betyr ikke at jeg har lyst til å delta i konkurransen, jeg har lyst til å pitche hvem som skal være vår nominere. Utfordrer. Ja. Det er altså 21. oktober. Hva da? Så er det den store TV-aksjonen. Ja, du sikter til 22. oktober. 22. oktober. Ja, det stemmer. Og der er det jo en viss Mikkel Niva som skal være programleder. Yeah! Og da er det jo kids da, kids og utdanning som er i fokus. Helt riktig. Det er barn i konflikt- og krigsrammede land. Ja. Så er du smartere enn et barn i konflikt? Vi skal spille. Er du smartere enn et barn i krigs? Ja, så må det vi skal spille. Ja, det er det. Jeg trodde jeg skrev 10 spørsmål. Jeg har 11. Jo, for hvert galt svar så noterer godeste Stian det opp. Så tar vi penger fra krigssamlede barn. Og for hvert galt svar så har jeg tatt med et rødt eple, som han gir til læreren ofte. Man gir for hvert galt svar, så skal Mats ta en bit av den og prøve å spytte det over i munnen din. Og du må prøve å ta imot. For hvert riktige svar så slipper du det. Nei, men i svart nok. Alright. Du får ikke alt for lang betenkningstid, og noen av de er jeg orker ikke det. Ganske lette, som jeg regner at du klarer. Hva var det jeg skulle skrive opp? Du skal... Nei, du bare, hvor mange han klarer? Jeg må lage det beste for to veiner. Det er Silliness fra Japan og kunnskap på en gang. Fra Storbritannia. Ok. Første spørsmål. Hva er addisjon? Det er, du adderer, du legger til pluss. Du legger til pluss? Altså det er pluss i matte, å addere.
Ja, er dere enige? Ja. Godt. Er dere enige? Du har jo fasit. Ja, ja, men likevel. Er dere enige i fasiten? Ikke henge det opp i quizmaster, holdt jeg på å si. Hvor lang tid bruker jorda på å snurre rundt sin egen akse? 24 timer. Det er riktig det. Ja, jeg bare gjorde meg klar. Ja. Hva er, her er mattespørsmål, hva er 9 ganger 9 minus 14? Og ta oss med på reisen, hvis du er usikker. 67. Oi, overraskende kjapt. Det blir ikke noe så langt. Hvorfor feirer vi, ja, nei, hvorfor feirer vi jul? Hvorfor feirer jul? Ja. Det er to versjoner av det. Okay. Du har vikingversjonen, som er at sola, altså vi er lengst unna sola på vei tilbake igjen, så det er solsnu. Mm. Eller så er det Jesu fødsel. Ja, det er greit. Hva er den første der? Den har jeg ikke noe. Du har hånda oppe, Mats. Hva har du sagt? 9 ganger 9? 9 ganger 9 minus 14. Ok. Ja, det er riktig det. Hva er 442 delt på 2? 221. Yes. Hvilken av disse planetene er størst? Neptun, Jupiter, Saturn? Jupiter. Ja, for faen. Hva er Norges lengste fjord? Det er Sognefjorden. Ja. Hvor mange gram er 0,8 hektogram? Hvor mange gram? Kan jeg få spørsmålet til? Hvor mange gram er 0,8 hektogram? Det er så fullt av spytt på den der eplebiten min. 8 gram? Jeg sier feil på det. Hvorfor det? Hvorfor sier du kan ikke si feil på hvis det er riktig? Jeg husker ikke, skal være det. Nei! Ok, det er 80. Ok. Er det ikke 80? Hekto betyr 10. Ja, er det ikke 80? Jeg mener det er 80. Ja, men 0,8, da blir det vel 8. Ja, det er det. Det er det? Ja, det er det. Faen. Det strømmer jo det, da. Ja, fuck ass. Hvordan skriver man høst på engelsk? Autumn. Hva? A-U-T-U-M-N. Ja, men for svarte da. Bård tjener 55 kroner i timen. Han jobber 8 timer hver dag. Hva tjener han på en dag? 385. Feil! Faen, hvor mye tjener han da? Han tjener 440. Her, Noen må filme det. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Mats! Mats spytta på brystkassa. Siste spørsmål. Hvem? Ja. To sekunder. 0,8 hektogram. Ja, 0,8 hektogram. Altså, 1 gram er 0,01 hektogram. Ja, så 0, så det er 8 gram. Det var feil. Det er 80, ja. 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 Det var det jeg mente. Nei! Mats, du tar for store biter! Ja. Siste, han bomma, du kom deg ikke frem til bordet, ja. Siste spørsmål. Ja. Hvem har skrevet piken med svovelstikkene? H.C. Andersen. Ja, men for faen! Du er smartere! Ja! Femte klasse! Ja! Takk for oss! Adjø! Ha det! Samspill. Monster.